Hei, hei tid, så vi etter her ved en nødgjømparste av Gjerstamål, og vi det, som vant, Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som redigerer Ljøa, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henteparsten av Gjerstamål, og jeg færre en affær å spille på hva det ligger til av hjertet i det, Paul. Så det var nå sånn marknaden da vi var til prebrøtning kan. Og så brattelig så kom det fram fire med til vi farsieren og tattleren som var nede i tempelet byen. Og så bestes fire med til jeg bestemmer meg ikke at være ikke at vi for nivå, altså, ordentlig. Tog jeg at altså fire rennaren til hans søvnene, det sa vi fra første vers. Og jeg hadde lest det. Han sette tømmen fram lukkene seg om at de alltid skulle bya og ikke trøttast. Og han sier jo, jeg øyne bor i hver dømmer som ikke øtter skuld og ikke finnes for noen mennesker. Og i samme bor i hver ønske som kom til hans her og sier, hjelp meg å få han rett i hver motpart av munnen. Og naturligvis vil til han ikke. Men at enda han sier han, hvis jeg selv var, om jeg så ikke øtter skuld og helt og fyrnes for noen mennesker, så skal jeg ta vite at hente han ønske, ikke lett meg få hava fri, hjelp henne å få rett. Så hun skal ikke i høylen gang og plava med. Herren sier høyre kvætin overratt hvis det dommeren sier. Skulle godta ikke hjelp i noen utvalgte så i noen, jeg får rett, ta imen og råpa til hans her det og nått, og han søgner ta i ta vi virker ta imen. Jeg sier ikke at han skal skunta seg å hjelpe dem, jeg får rett. Men de mennesker sånne en kommer, man han tar for å finne trunna i hjørnet. Det er fire renner til det er 17 lukkene seg, et eller annet som kommer her. Ja. Og eller kjølsamt, eller nekver så er det varianter og her som gjør det interessant. Ja. Og så leser jeg hit nå. Ja. Og han sier også, hette lukkene seg vi nekrar som lite av seg selv var. Jeg tar våre rettviser og vannver til hine. For med den førningen tempelige bya. Annar var farsiere, og annar tottlare. Farsieren stod for seg sjølvan, og be så, god i tatset her, at jeg ikke som andre mennesker. Ransmenn, euratvois, hårkattlar, etter hva som har sin tottlare. Jeg fastet tverrferier vikene, jeg lette tutset av atlare inntil kommune, så kommer tottlaren. Og jeg sier til Anja og Jan i åren til komst. Altså, det er akkurat som jeg hørte tottlaren råpa. Og hva sier han? Og hva er han? Jo, tottlaren stod lengt bort. Og vil ikke så mye som litta opp egesøyne mot i himmelen. Men slå seg for brøstet og sier, god vær med sintere nøyver. Altså akkurat som jeg hørte det her. Inne i samkommet, altså. Men det var bare i munnen hun var med. Og jeg sier tikkene, hesen for rett og kjørt atter til hus, og hin ikke. Du har nok vært sett seg sjølvan høgt skal være sett lågt, og den har sett seg sjølvan lågt skal være sett høgt. Og så dette sagt, altså. Så nå skal det ikke til grunn for det som vidt for tåsesyndrom. Ja, akkurat, ja. Ja. Jeg må si at møtet var rettelig godt, og det var omvetelig en nekk som lottok.
kanske en touch alltså det ser man så att innan vi så stått att tro ja och så brevbröden gå och allt det och så var det lite. Men en time som var det så att nämnda det var han själv Jan Just Martin Gila och han kom in och det här av vid som var längt bort. Det kom ner vi blev i hans. Alltså och det var åtta av tänken som låtte mig in i det vid som var längt bort. Det kom ner. Så tattlaren är så om på akkom. Ja, det är helt visst. Och farsieren han är om på att han höra staten och i Israel lite land. Jag tar någon som gängen lägger på i levelna. Alltså på en måte må man säga att farsierne och inte bara här men även där skriftlärde och ärare att här var bäge mot bojlade och mot sväre till Jesus. Så här hade han helt ära lösen. Han löste att människans trobläggar vi än vad Jesus kom vi. Och här var inte nekvärde till att hjälpa hesten här tottlärnen som Jesus säger från. Här var inte nekvärde hämta från farsieren. Detta lyckelse till Jesus till lösa det helt omedaliga väl. Det är med att du väl att säga så sövna vi så favon årorna. Han citerar här alltså båda två. Alltså han säger sövna som om han är bara personen där. Farsieren står för sig själv och ber så god är touchet där. Och så är det tottlaren han står så långt bort och vill inte och han citerar här beinleis och säger god vär mer. Sintara najvara. Och det är verkligen akkurat støvan og i mittlen han livande Jesus og til de religionerna. Alltså vi må skilja i mittlen til vi religion til religion er jo eisne til løser eisen til troanene som bor i ødle menneskjon etter du goddomlige men svære till teatroanerna. Det är som ofta och det enaste som nästan hemma kan göra det är religion. Och man kan kalla det vad vilja. Men Jesus han livet. Han lösningen. Han är svärre och på alla teatroanerna som religionen och jag häver det religiösa. Det var ett annat som kom fram fri med där. Som måste spela med själva. Får tro att det sån ek mer nu efter liven alltså till eviga alltså att vara livande det är en livande verklighet att det är det här som har sänt på oss där Kristus är till dömen så att kvart är det som nu ger månen är det bara det att du är något äldre eller är det bara det jag kom till den nystå att Herren inte gör nöje till inrätta mig efter tog som jag kan och inte kan. Alltså, det som jag kan. Och så har vi frasagt med oss att cykla. Så inte detta. Och frasagt med att köra bil så inte ska en annan. Så bäger låter, alltså ett de bäger virka och inne mot sinne på den maten. Att det skulle gevast. Men jag gavs inte förrän att det som det blev en punkt om sett alltså. Och så får jag ånga till åter i bil. Att köra. Och är så glad för att det kommer så ro in i som Jesus säger. Frilat inte knätter. Fri mun djevit. Ikke som heimner djevit. Hva skulle jeg egentlig si at det? Ikke som heimner. Akkurat, ja. Og til nettopp det som er gjørst da, at
heimen tak, sier sankren, men gjør meg Jesus. Men hvis du ikke velger til at etter du innere menneskene som sier hva antallet og hva godt, og som også bor fra du derfor sorg tar jeg vidt. Gjør ikke alle andre god sorg. Hon som det var innsiklet i en endløsning. Altså, hentan høyla i avgjeren midt i alle roveløykene. Og man kan godt si midt i tog at man heldur alt gong så er det godt. Så var det slett ikke godt. Som det åtte jeg var. Nei. Så det mangler jeg at det kan støv til vidskiftet. Så nu var aldri blitt så stor, eller så høver. Det er bare stil å køyre som om man var en ungdom. Altså. Det er bare stil å sykla og halda seg kunne. Og så kanskje enda en sjukhus et eller annet. Og at det blir fruskrat. Det er en avmarsking. Ja. Men han var sikkert avmarsking. Ja, altså, jeg tykker at det er virkelig på handa som du sier. Og det er akkurat som om at, som man sier, at det er omvendt proporsjonalt da. Ja. At veikere til bliver, sterskere ver nærværen, og sikten ikke fra hånden. Akkurat. Og det er virkelig størst. Altså, det var det som jeg håper du først å si. Altså, vi hadde så veldig størst godtals. Ja. Jeg kjenner. Jo. Man hadde verleid, ja. Man hadde verleid. Ja. Og tog er det her vi, ja, til en løgna at begge to og eisene er opptikkene av hele andan. Og dette her er til løyve som Jesus alle tøyna sier til. Vi først kallar han det for Guds rydtje. Og han kallar han for talsmannen. Han kallar han for det evige løyve. Ja. Han sier, jeg skal komme til tikkere, sier han. I samme samband. Enta. Ja. Og ja, nu har vi haft det sinte framme om vi nu samband vi at jolene narskast, så ble jeg alltid for hitja sin narri etter tog som er rundan om ter båskapene som er her. Ja. Og det er helt avmedale som heile i anden fytlenegg og i ødlån her. Ja, alt som er. Alt som er, ja. Ja. Og altså, Jesus Maria var giten vi heile i anden. Altså, Jesus var giten og Maria vi heile i anden. Og det er bare så helt av fætlet at mennesker klarer slett ikke vi som naturlige sinne er godtaket til. Selv om ingen av dem klarer å si oss fra og si, ja, men hvordan er det naturlig å begynne? Vi får helst svære fra dem til det som er omanfor naturene, det som er skapt naturene. Det er en avgjør om å så svære det. Så nå kommer jeg selv inn i heimen, og vi så ikke at det her eisene ta og ta i så hon för avitja skilkonna chassar. Maria för avitja Elisabetta. Elisabeth fylls av hela andan hon. Fast tror jag en för att spela och haft ändå om ju hans stöpan att han var filter av hela andan från Morluvia va. Och alla vägen så vid att ska så hela andan är alla tojna. Och det är chattnan i evangelium. Det är ju väl. Ja. Det er det eneste som djever okkon liv. Ja. Og vi kunne genka, og vi da finner ikke til liven av skatten og okkon, men han ligger fjalter i måltene, altså hjertens måltene, tror jeg vi det så opptidgen av kanskje det himmelske enda. Altså, jeg også ikke, vi det kan være opptidgen av det jørska, men det kan være så himmelvendt at hese skatteren som er ui okkon, som Jesus har lagt ui okkon som tryggva, at han slipper ikke frem av skuina. Og det er den samme personen. Og det er den samme personen. Ja. Det er alle den samme personen. Og til han og i okkona. Ja. Og farseren kjent slett. Og det er vel ikke vite alt i helt da. Jeg husker om til sambandet her, den øvrigvis av dømmeren. Altså, han finner ikke øynene også. Ja. Att han röjnar fjället av att han säger att han finns inte några människor.
Men alltså ända kvinnan alltså. Tar ju ancharen där han kommer in i hans sal. Det är bara ett döme men alltså Jesus visste kvar och hejta så så. Alltså det är så spännande alltså. Jag måste säga som jag sa där vi gör morgonen. Alltså det blir så spännande att veta att han är i August nej. Så hvis du ikke nok vi at han tog erst og Guds egen August nøye, ja, hva sørs du så? Så det din egen interesse. Ja. Du hever han ikke velge utan din egen interesser, og så han som hever kjøpt det. Til så inn. Og som han eneste som kan mette langslen og trådene og jokkene. Ja. Og det er så håndgriplet. Og det betyr ikke til at vi blir sånn snete mennesker som ikke lever og i verleggen og i dagligdelen. Tverste måter i verleggen. En måte det snete. Jeg nevnte vi Anjo, altså hvordan nå vi pratet med Sinter da. Hette her, altså. Jeg kan knappt for å huske så rævlig snetet om mennesker. Och jag blev purasta chockerad av att så tankar kom färd in i mig. Men jag hade en hjärta för att livet är för att det ska söka. Stöttningar mycket det to inte först som Jesus säger det vi och Johannes det att vi för med sig Paulus utan Ancha sig över att dömda att tycka man säger. I döm mig själv helt. God till han som döm. Ja. Det är bara han som kan döma om och ofta brukar han det är att upp och klackar är av för tankar kommer komma in. Och är också så ska är bli här som personen. Ja, det är som du också så är då. Ja. Men nu läste du om han orättvisa domar. Ja. Men god är en rättvis domare. Ja. Och till han är väl som dömer oss och vi tar inte öttast. Nej. Så han är rättviser och till han alltid vara till andra bröjting till honom men bröjtingen är att han häver ut via okkon sina rättvis som han har gav, ja. Vi att komma själva och låta oss få det och bli människa som vi da. Ja. Och det alltid så helt omätliga störst. Den där sövan om ta Maria ver giten. Vi målar vi Jesus barnen. Det är så fysiskt, det är så kroppsligt som det kan vara. Och samtidigt är det så antalet och godomligt som det kan vara. Och det smälter samman in i Maria. Och hon följer Jesus som frälsare hemsens. Och ingen annan kunde göra det än han. Och kvinnan valde Maria. Man flesta nästan placerar det räcker tjockorna. Men han var alltså henne till det här. Och tror hon var människan. Sammanspelade mittlen hade nu det var Josef och Maria. Att tejpa i för något att klara det alltså till Josef har hört att flytta till Egyptaland så så. Det lov efter vattnen där så. Ja. Men jag husar äst om till att Josef släkt vid Jesus utan utjag Marie. Nej, själv inte. Han är inte vi hans son att göra. Ja. Då han var godomlig. Han var god. Ja. Det är bara så helt och färdligt störst och akkurat det här sövan här som börjar vi att läsa om. Ja, det är så stottligt. Det är så också alltid. Ja, alltså i samma bor var inte som går till hans och säger hjälp mig att få rätt i motpartsmunnen. En av tror vill han inte. Och det är så geransligt. Det är så geransligt. Men att ända säger han vid sig själv om det så inte att det ska ut, jag helt det finnes för några människor.
så skal jeg ta vi til at hente ikke lete meg hava fri, hjelpe henne for rett, så skal ikke heile noen gang plava meg, ja. Og jeg har altså, ble ung og døv og hei et arbeid som var faktisk rettelig arbeiderfullt. Det er slett iverhøver ikke ikke det. Så jeg har slett ikke haft oppbyggvingsene til det, men og det var telefonmesjen da. Og jeg satt her som altså middelenlig, og i middelen kundene, og så altså, resten av tog som skulle gjøre til at folk kunne få telefonen. Og det er så riktig skilje kanskje at jeg synes unge det at vi kan ikke vinne telefonen i lommen, og minst det parsten telefonen. Men tar det området jeg har telefon, til de fleste, ja. Trobladje var snakk sagt mer eller mindre om alt landet til en tøyen, og i havnet var helt gale. Vi hadde ikke telefonnummer, det var falske, og det var unge linjer helt det. Og så gikk folk inn, og de måtte ha telefonen, og de måtte bare skuffe i stedet. Ja. Og så var det dømer her, hver kanskje linjen var inne i huset, men det var ikke takk telefonnummer. Og så hadde vi sjølvande en lilla gømsle til å teka her skulle være helt patronjant, ja. Og jeg leier mest til ta. Hesa typene som det her fatak antja. Som ikke godtog et nei for et nei. Og hadde de neiene nå store fire at de måtte hava at det er samband. Det kunne være sjuka, det kunne være immest da. Og så noen av dem trøttest ikke, og det greit ikke. De finner alt til endans til at de vil ta. Og hadde en mekanisme som, hun så gjerne det som Jesus kommer vi her da. Og det var sikkert en som sa at det var mulig, det var ikke en som tok avgjør om det slett ikke. Det måtte være hagrestemme, jeg skulle så formidle til det. Men det var aller helst så løsende til at onker fikk det kanskje av årøtt og imot til onker andre som er bedre bruk for det, men at man var så avgengant. Ja, man var så trøttant, så irriterant, ja. Ble vi, så kom det her til som kjøsten dommeren. Og så det han sier her at Herren sier, høyre hva din årettvise domar sier, skulle det godta, altså hin rettvise domar, ta ikke hjelpt utvalgte syna forrett, teimene råpa til han seg det og nått, og han seiner ta et av vivuker teimene. Og her sier Jesus faktisk til at vi skulle være avhaldende der, og i verleggen noen, kanskje helt ikke alltid godta nei fra god, ja. Det han i verleggen sier her. Ja, det har vi sagt om oss at vi er trealer av god, ja. Men jeg har alltid at det trealerband er et utrolig avlukt til trealerband som vi kjenner av hjørnet. Ja. Ja. Det er nekka så holdt en standard. Ja, det er et trealerband som er et kærlesband, da. Ja. Det er helt sikkert, ja. Vi nå husker jeg også om den her tottleren, altså. Hvordan underfullt det er at han kommer inn med noen her tottleren stod lengt bort. Altså, han var i tempelen nå. Men han stod lengt bort. Og ville ikke så mye som litta opp eie søgne mot i himmelen, men stod seg for det brøst, og sier, god vær med skinter han har. Og bøyna veien er Jesus her. Jeg sier til kom, hesen for retteskjørter, atter til hus, og hin ikke. For øyne og kvar, og vi setter seg sjølvan høgt, skal være setter lågt. Og han og vi setter seg sjølvan lågt, skal være setter høgt. Ja. Så får han gjøre bare. Vi er en halvt øren. Ja. Men legger mest til her at han sier etter lukten som vi nærker så lite av seg sjølvan, at det var rettvis og vannvirt hinne. Så sier han, 2 menn for nian i tempelet at bia. Etter
Hitt var han det her antjan som virkla var nei og trångte og jekken og domarna. Ja. Nu det tvær som fer inn i tempelet, altså inn i helgedomen av bia. Og andre var farsiere og andre tottlare, ja. Og det som så tottlaren kommer vi til ikke en nei av bia. Og om det så så kommer han på helt skaiva måte. Han røyner å vise seg selv fram. God, ja, men altså, du måtte virkelig gjøre mer bønnersvær. Jeg har vært oppe på det. God, jeg tar ikke at jeg ikke andre mennesker. Ronsmenn, åretvis, hårkattler, et eller annet ta som som tottleren. Jeg fastet tver fra vikene. Eller at det tøtjen av alle inntøk om inn. Altså, som om at han kan imponere god ved hesten her. Jeg vet ikke om det er han atler, eller om han bare, og i sin lykkelse av Jesus, bare vil altså, hevde seg selv, og så går man ned, og så kommer tottleren her. Jeg minnes en mann som, jeg minnes han konen som hjelpte meg her. Jeg kom inn av sjukesyk Laksvik. Det mislukkes totalt først for. Jeg kunne slett ikke fære for boitak kvinnerne, jeg kunne slett ikke stå seg igjen. Jeg har lovet henne at malen og slov til jølle, og jeg har ikke gjort det. Men jeg kan ikke minnes noen tankar om at ikke komme atter, og her måste du ikke vise det atter til hvordan så langt som han Og så tjekket han vikan, og så prøvde jeg atter etter her sondagsskolen som jeg arbeidet av, og her var det fullt av. Ivalest. Det man ikke bare å tenke vel, altså som vi lærer nå, og tar trikk, så det ikke bare også om. Og så sier jeg bare på en framfyr med akkurat som vi leser her, hva skal jeg så gjøre? Det ikke plass for meg, det har gjort meg arbeidsløs. Færre øyne for et sett. Altså, hvordan spør til at bare et her kan få at jeg færre øyne for et sett? Men da jeg kom ut her var alt fire røyk av herren. Hun har sett seg ut her oppe, overst, og synter innfra, bøye etter meg, i en stål. Og sier vi med, jeg visste at du først kom. Jeg ber herren om det, og det er ikke noe kom stivet til meg sørst, for jeg liker så gjerne. Så først kom han nå, og nå vil de hitte det. Så du ikke kom til genka for vøyene. Så lærte jeg meg hva det skulle gjøre vi. Hisse tingene til dette vurstisholdet som at jeg ikke har gjort det som jeg lov. Geng bare og alt stråplag kan si. Så han vekk. Kjemer du, så pjøst han ikke si. Du kjemer du trenger til å få hette bort. Så ligger det mitt nok. Og så han ikke. Så det så godt som det omgatt det var før. Helt toshatt et utroligt hva herren brukar. Dette var ikke en kvinne som kom å møte til Bethesda og som jeg kjente. Det er slett ikke. Hun er bare hørt om at hun sier det som med meg at jeg vet at du brukar ditt arbeid til det samme. Jeg måtte bare konstatera at det passer. Altså, også at hun har sagt det til hvem. Hvordan vel det passer at det fire helsesålet, hun var en eldre kvinne. Og her som jeg sier vi henne om han bør male seg i husen i Ottan, og så kjøpte jeg malingsene fra Strandamaling. Og så fikk jeg han inn i Chaplin, og han kom så å prate med meg, men jeg kjørte det. Og så spurte jeg han om hans støv og antallige. Jo, det måtte være antallige godt. Og han nevnte noen ting som han platte å gjøre. Og det måtte så råknes videre. Det var noen egg. Så sier bare vi henne, og alt at det er en virkelighet her, at det er det som Jesus innskjer av det her.
Og jeg så ikke firma hvordan han kvepte seg. Han visste nok allikevel. Jeg sier, men det er noe einfaldere enn hatta. Det er en strujast og røyna. Det er bare å takke meg ut. Og så er det ut her. Så, akkurat som godfirma skjenter han har gjort. Ja. Og så er det her. Ja. Jeg er som for rattviser. Og henne ikke. Og vi maler så husene, og så sier han med meg at han kom til å komme atter til jævlar og maler dem stavene. Så jeg da skulle jeg komme. Og så da jeg kom til hese menneskene, det var bare de bare i huset, og de 8 år bad. Og nå greit det kom. Så mæveren har funnet det som hun ikke har funnet. Altså, jeg tror det var anfalt, altså. Det var til han nærkene som hun ikke hatt. Æren var det lykket, og det først åtte det. Akkurat, ja. Og nå vil du nøye det som mæveren åtte, og det var gamle folk, altså. Og hun fikk også en fett, tror jeg. Ja. Henne får jeg vite at han la sjuksen og nå. Og så gramte seg om at hun nå tog til en helt 5 år, og jeg sier vel det kan ikke ut da. Nå skal jeg gjøre vi til akkurat som mamma gjør det vi med. Jeg bygger først, og så tekte det opp at. Og så gjør det vi henne til å. Hei, du vet også knævlig. Ja. Bare at jeg luktet tjenestene. Jeg sier årene under 3 år, 4 år til som er hjemme. Og så entertekker den gamla konen, det som du har sagt. Og strålar som har kjølt henne var liv. Ja, det er altså. Det er helt annet standard. Jeg kan huske om en hending som vi var utført til og svavren kommer og det var en eldre kona i samkomst som var gift ved en mann som var nekveldre enn noen. Han var tatt i 100. Og hon halte i hei kanskje iverjuka han om at tryggva og at det ble frelster til han. Så han lukka helt av. Men nu var han kom her til, og nu lå han til det sørste. Og han la nekka det, altså, kanskje viker en dag. Pura klarer. Men nei. Folk kom jo nei. Og hon var så bekymret om han faktisk. Så hon spurte meg om jeg skulle komme ned igjen, og tett og værs akkurat her. Så kom til han. Nå visste jeg at han kjentes nek bedre. Jeg har helst på en mann før, og han nevnte det selv til jeg kanskje la en 15 år etter tøyene. Så nevnte han ting som vi tar tås om en dag. Så klarer var han nesten 100 år gammel. Og da tar for seg å prate rett og slett, og så og jeg halte ikke at det snakker rett og slett bare tøymelig vi skifter byrja vi, og Teter tås seg litt sinter, så sier han at nå skal jeg fra bia en bøn, sier Teter, ja. Og Teter hugsa ikke først omgående akkurat det som du sier her. Han ber han ikke om å ta opp. Men det var redningsplanchen kjøs ned. Så Teter begynte å be, begynte hin beina vinna ta opp etter ham. Og Teter ber så han veien, så at han fikk fetter ut tog, ja. Og vi fortsatt det, ja. Og jeg måtte genka 1 til 2 viker, og han så flott, ja. Men kona sier vi måtte en atra møte til å ha sett henne. Han sier han var fullkomelig brøtt. Altså, jeg som la i sin dyraste nei. Han la her og sank og prøysa i god til oss. Ja. Hette til løyve. Hette løyve, ja. Jeg vet ikke om man kan si at det var tamma, at han kanskje inntil til løten har vært som en som tottler og haft nok i seg selv om. Og kanskje trøtter av kone og så lukka bare mer av. Men når han kom her til, og når han funnet det av han som tottler, han hever ikke kommet av. Han hever ikke av jobba godt. Og så teker han mot, og han fær, og alt få, alt som teker mot, som, det en tanke som kom til meg nå, i samband med at vi leser om disse boer her, det spørninger om å være tanter for sitt egna. Og æren man klar til at teker mot, tog som god til å gjøre.
Det spårningar, altså. Jeg tykker faktisk, ja, selv om jeg vet eisen til at ikke god ikke mulig, og han unga treiter anna enn takemoter, ja. Og det ikke treit, det gava. En treit alles gava enn da eisen, ja. Men det viser seg tja rett av nekv menneskjon at det så nekv egen bagasje av forskjellighetslega, kanskje særlig ringt at det som ikke er sånn at det er noe godt av vise, det er noe godt, da. Men da det kommer til det rettvise og det orettvise, så bare Guds rettvise nok. Og han sier eisen til endas omvendan her, at han sier vi han at jeg sier til hon, og han sier tottlaren, hesen for rettvis gjørter atter til hus, og hin ikke. Og så sier han, ja, jeg halte han faktisk stedfestet det som jeg nevnte her et eller annet. Jeg vet ikke om det er rett ikke vil jeg si det på tamatan. Men han sier til en og for å sette seg selv høgt. Altså en som ikke tømte for seg selv, skal være sett lagt. Og han som setter seg selv lagt, skal være sett høgt. Da. Ja, vi nevnte henne kvinnorna til Jesus igjen som kom for til Jesus her, og vasket der ved sin taren, og torsket der ved sin harre, og salvet der. Og Jesus brukte hatta i fyren. Svømmen. Det ser man. Ja. Jeg kom inn til her, og du gjør det ikke på sjur mer, altså. Du kan man ikke næka vattle føttene, og alt det der som du ikke gjør det om hvis du nå tar dem. Og jeg sier til henne om hun sin trenne fyrtje. Han skal være igjen og igjen. Altså, så søvna lydja sånn ekv. Ja, lydja sånn ekv. Ja, og på andre måten. Ja. Og tog jeg vet at nok eisen at alltid kolliderer vi farsierne der. Ja. Teir helse kunne hjelpe folk vi å kreve av dem. Til at de ikke en gang klarer å live opp til sjølver. Men Jesus kom og gav seg sjølvene. Eisen til menneskene. Sannheten det nok han at det gamla mennesker et eller annet, synda lika med, som ble krossfest, som forderva. Ja, det kan ikke sjalt trygva. Altså, det er ikke mulig. Nei. Det bare at han åpenbering av til noe føyens. Ja. Jeg har ikke en avmøvelig tanke. Ja. Og til at jeg har sagt vi folk at du må vente at det er fra syndene. Og du kan komme til Jesus. Og ungen klarer det. Nei. Helst han som sier det, hun klarer just det. Ungen. Men tar vi komme til Jesus, ta løser han noen. Det er at dodja fra, og til at livande gjør det til. Altså. Og det er bare han som kan. Altså, det gamla mennesker var krossfest for honom. Fyrir jeg syndalikam skulle være til lunches. Så vidt ikke langer skulle tjene syndene. Altså, at det så ometergrøyt. Ja. Til rives deg. Ja. Så, nå er bare å komme og trygg. Men det gjør sånn jeg omser, sant? Selv om det var krossfest for honom. Ja, det er så akkurat det. Hvis man hikker inn i Rombrev kapitel 6, så ser man tydelig her hvordan han hever tidsja okkar deg, og led okkar dodja vi ser fra ødlens det gamla svansen, og så er vi reist opp at det lett av nødja løyv, som vi da nevnt ganske flere for, og så er det her at rokna seg, som livande for god, Og ut fra tog råknestikken at begynne handla i løyvnene, at jeg slipper fra at føle meg som en, man kan si, kanskje moderne en underdog, altså en som ikke får med marsjere, og tog bjør jeg helt ikke til, ta jeg suttje meg selv på tannmaten, så bjør jeg ikke til, men ta jeg suttje, det er kærleksverste hver han får, og hei med visser inn i grøvene, og reiste med, og en kvann som tror, opp at det til et annet løyve. Altså, så tar jeg, og at en affær, tar vi hele andan og være just livende her inne, så brøyter til alt, og løyve være ikke det samme at han har til. Så at det er han,
jobb, varst du. Säger i 80 kapitel, 80 vers. Ja. Och han säger i människa att öttast herran till vursdom. Och skottet ettla till vit. Så ligger det här som bara i parstanar ogjäsna här. Att kämt du att öttast herran så är det inte att du rärstan. Men du ser det här hos inte fått han er vid det. Alltså, och så först du till att du skottet ettla. Du vill bøyna av livande gjør det til å suttja. Du en tralte om ut i ettla, altså. Så? Ja. Han sitter eisen øyla godt i Efesusbrevet. Det første verset i Efesusbrevet 5. Vere tog etter fylgjere gods som elskar bødna. Og elskar i bødna. Bødna som elskar. De har ikke øtta for eldre kjasser, men de finner det inn på en sånn måte at de vil glede gjøre det som foreldrene ikke. Og det som han får vise til det, være til etterfylgjere gods som elsker bøten. Altså på samme måte som elsker bøten, alltid fylgjer etter sånne foreldrene. Og til livet som giver, han sier, og livet kærlega, en så Kristus elsker i okken, og gav seg selv han fyrir okken, som gav vi og offer gode til takkalige lenka. Ja, at det er underfullt. Ja. Men det er jo av og verst, Paul, hvordan man sitter og sånn måte, hvordan inspirasjonen kommer til imest. Ja, som jeg alltid til så møte, altså. Strøttande, altså, men som er jo alltid veldig spennende, altså. Tror at møter ikke lykke, det vet man, men særlig at ha jo i det flyter, og man mørker nær i rantans, altså, og det er ikke nærke som man føler seg nøytan til, og nå røyser ånden seg, og ta nettopp med oss at det er hese løten, altså, det. En enda fra det yngsta til det eldste, altså. Jan Høy, han var nok den eldste, og Eva kanskje nummer 2. og så førte han nere etter, nere gav han alter, og fra mamma røysene. Det var virkelig ondfullt. Ja. Og han till att här han släpper fram mig allt alltså och det ser man klankren och i tajmon som som låter ja det är signalet ja men vi har ju snart första ferie var betestat till brevbröden alltså det var flottor alltså en av de första ferie och ta var sälen inte bröcka men han var långt där till så det blev han långt nog i 14 och långt där och så är det också en brevbrotting och det begynte jag fram med att det får sälja till gamla alltså den ja det attali omar och appar alltså och man själv var i faktiskt blomma och höra hur harmonien var och det som det satt och det kom spärkligt åter alltså akkurat som flytte från bord till bord och minst en person där alltså som låter att gå och på en måte så hoppas jag inte för att räcka med så mycket att jag måste rösa mig, ja. Och det gjort. Och så röjde de mig i hesen samfällan. Och så vet ofta så löjde om. Men hej du vet att han det är tacka. Det heter ta och lagt nastroj eli och ta och det får nog så ettla vi samkom. Lagt nastroj och det är inte något ung folk av möte alltså.
slett ikke som det nu. Og jeg røste meg så opp og takka jo. Altså, jeg vil ikke vite sånn rom av de gamle, altså. At han har, og hva som evnen vær, og så framvegis, altså. Og jeg minnes at i nødgjørsforskningen som tar var, han nødgjørende hette vi sånn jeg årene. Jeg hørte Kjallbro si, han har jo så klantmål til en sport, ja. Hvor det som over den, sier han. Vi kan også ikke glemme det, altså. Og så sværer jeg omkår og sier hvor det er. Hvis det ikke rymlig i en samkomst, altså gjørs den er så. Paulus sier det at det har ikke trångt rom, sa åkken, men gjørs det ikke trångt, altså. Og at jeg sier han her i 4 Korintbrev, og det jeg har alltid hatt det her og i tog personen som nekka ommettelig godt å komme via. Ta han sier at det her og jeg kan jo leite meg fram til Ja, 6:13. Men Anna Korin 6:13. Ja, det er 17, ja. Ja, jeg tar lyka for lyka. Han sier frukt ved etteltaver, frukt taler vi til konkurrent, men hjersta okkar rumka. Tid har vi ikke trångt rum tja okkon, men hjersta tikkar trångt. Gjevi okkon ta lyka for lyka, jeg taler sånn til bøttmøyne. Rumt tja òsne tid hjersta tikkar. Og så fortsetter han vid det samme. At dette her vi som rumka i hjersta noen, altså. Ja. Det virker for meg som at hvis man kølner et eller annet, som han sier her, og beberensene tror ja, det er kvarse kaldt eller høyt. Det er flekk, va? Og han sier da vi samkomne, og vi lader kjea, at ta neka hent som bare kan grøynas på hendt av maten. Ja, tid har ikke trångt rom i hjertet møyne, men hjertet tikkere trångt. Ja. Det er bare et åpent hjerte som kan brøyta slike romstøver. Ja, som du nevnte her, åpenberingen ja. Det ligger av hjerteplanen og ikke godt, ja. Løyven. Men det er ganske skilta bedre hvis han har sagt, rundt ikke eisen tid vidt tikkere, ja. Så det är som ligger så öjligt till och människor. Vi klarar förstand och läsa och granska för att rumka här uppe, ja. Men han lägger inte hjärsten, rumka hjärsta. Och det är en spårning om hur vi tar emot kvar nörrarna. Det är det, ja. Ja. Alltså det är något så rävligt innanför det antaliga att du lukkar som brukar vite till att jag nyest över vi. Så kommer det att vara sära människor. Och kanske ånga att vinna det att. Ja, alltså vite skarpt brukt. Det smalkar om görsten tjock. Ja. Jag självor är uppvuxen av Toftorna. Og jeg gikk alltid til brevbrøding, alt jeg kan minnes. Og selv om det ikke ordentlig klarnet som for en jeg var 11 år, at være frelstere, så gjør det at jeg oppgjøk noen avvitt år, bare være her. Og det er jo metallige gående kan man. Du har jo i touchene og i chattøymen hvordan gav det råkna av herren å være vi ser, altså, til års. Det er som bare en smadranger kan konstatera. Det er gamle menn og gamle koner som uttrykk for
så god älskar mig. Alltså Jesus älskar mig och jag. Bibeln man säger det. Alltså det är en hjärtamål alla tyna. Akkurat, ja. Ja. Det är I har Thomas haft en synter arvelse samkom i oppvokster enn vi hadde i havn. Så vi slapp ikke inn her til det var morgenmøte. Nei, jeg vet det, men Victor er til at hvor leipet i dronjen om seg. Ja. Altså, jeg var iverværet til fotografere. Hvor jeg var det ikke dronjen om. Ja. Alltså akkurat. Som sitter där en brebbit av och alltså det för point i hjärtan. Alltså jag får inte partner han till. Ja. Så. Ja, det ja, man kommer få in i det här men allt vill sätta lite. Nej. Ja, jag kom tanke om ett här vers här. Det här han säger för jag kan fyra dömet och för tojorna och Herren kommer. Så säger han här och kända vers jag för gevet här näka fram om kvärt hever to som du inte hever finnes giv. Og heter finnes det giv. Hvor rosar du ter ta som du ikke finnes det giv. Ja, akkurat. Han er løyen malbølen. Ja. Men han sier det vel. Ja, han sier det øyla vel. Og det peker alle tøyene alltid at det som vi har finnes giv av nøye. Ja. Overkjent. Ja. Vi Jesus, ja. Og det akkurat byrjan, og det meningen vi okkom, at vi skal halte av såleisene, at livet som vi da finnes det givet. Ikke som om vi hadde fortjent, etla, på nærmere sammata, og det atlan vi okkom, resten av livet nå, at livet og i taksem til sannaene, til disse gøskene. Ja. Det omedelig største. Ja, heter du noe litt kjatt på? Nei, jeg også bare at det Løyvik, og så, nå har vi vært inne i Atøy, bare så at jeg gjør at vi satt over nå. Og det har vært det som Jesus sier om han, og også den kvinnen som ble vi gengå, for å få sin rett, hun fikk det også. Og så var det hessen her, tattleren som stod så lengt bort, som Jesus ville ha inne i varmarna. Ja. Og han var langt i varman varen. Selv om han kjente det som han var lengt bort. Han kom ner. Etter årene Jesus. Ja, ut fra tøy, altså, jeg skal si at han Ive Streimann og Nøyen, hun røkker utløtla. Men hun virker bare vi mottøk. Ja, det gjør hun. Hun vil sett i kraft innan ui okkon tar vi teg mot den, ja. Men jeg har alltid selv at han fyrrøkjen som Herren hever tøka øtlån, altså, til at jeg kommer ut. Hon ometarja underfått. Ja, det sannhet. Til døms jeg lydde jo i Apostelsøn. Det hon her, og henne lät Herren hjärst upp. Så. Det ikke samme kapittel her som fengavakteren Filippi er? Jo, det er. Ja. Man kan si at Herren lät eisen hjärst upp på honom, men det var ikke så stilleslige som kjall ut. Nei, men altså, han var ut av en omstående at det ikke enda seg selv. Så. At han har hjärskjoltan. Ja. Det er helt det at her var alt sluttet. Så han får standa til svar. Men så røpte Paulus, gjør han ikke mye. Vi er alle her. Så han visste akkurat hva det dreier seg om. Paulus er en morstar og jeg lofta situasjonen, altså. Hva det nå? Så og så er han veldig åren i samband med jeg ser lyt, jo.
Hon bjöd till hon skulle komma till trick så bjöd hon dem in till så innan. Hon handlar ju i Porsberg, ja. Och det du betraktar så imiska samkomnar, alltså förrjun så. Och missionshus och kyrkor så är det öjligt imist. Men det ska nog vara så imist. Ja. Så imisk mental synker MCA. Ja. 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 Och det är akkurat det här. Alltså vi må göra kvar en öron löjve till att vara det som vi där, ja. Det är lite så lite att röna ger om och på kvar annan och i yttre. Det är det innan som täller. Och tar det innan fungerar, ja, så särskilt du går imisleiken ut i utvändiga, han vill faktiskt häkta av skärman till näka som blir uppåt nästa större. Men man röker långt, ja. Ja, men det som hvis man ikke færa vitsa til dømes, så tog nevnt jeg vitsa han da vanden her, ja, og drar. Altså, hvis jeg nå ikke har vært færen ute av sjukhuset og klagsøk av vitsa, så er jeg slett ikke finnes fæter og hva det dreier seg om. Så her var ødslo av mennesker. Ja, akkurat. At det stender fra. Og jeg kan aldrig glömma at jeg så jeg begynner å komme inn til en mann som skulle dødja. Det nekvar så igjen. Tog jeg han dødja. Og jeg får inn til han. Og jeg minns vel hver jeg les, Johans dødja. For jeg som mannen. Og han kom trygg. Eldre med over. Og så tar jeg kom 8 år. Da var Jakob Kass prester. Han la sjukhusen her ta. Og han sier at inne i tjånen. Og så sier vi Jakob Kass, bare for jeg tar et øme. Jeg sier Jakob Kass, nå føler jeg det så løs at tiden er jo en tryggvande med år. Jeg følte akkurat som at skulle tiden ikke bare hava nøypål, sier han. Gjør nå to tøytversk. Så vi bare trønnsjata. Fra her, sier han. Altså, utroligt. Hva det virker størst på ham, vet du. Han var så øyelig almyndelig. Han var jo arbeidet ikke, Esmar Foklet, Arena. Ja. Så. Livande, tryggvande med over. Det har hørt alltid av hans bådskap, jeg kjenner. Altså, jeg var ikke, du nevnte hele antallet bergavene på en av veien, en tøytning han hever, og alle vers. Men det er bare så underfullt, altså. Det må jeg bare si. Ja. Og det hever tanntjenest han lagt mye nå i. Det er bare ikke tidlig at jeg vil arvesen vi som mennesker enn vi andre, sånn. Og han er eldre konan her av sjukhusen da, han visste og akkurat du ikke skal. Ja. For rundan om. Ja, akkurat. Ja, det er og hatt så akkurat det. Herren virkar og i ødlo som tryggva. Ja. Det er verleisene. Ja. Og vi er så imesk, og Herren brukar okkur sånn som vi er i eisne. Etla gjør okkur stand om det skal være, men han brukar okkur eisne sånn som vi er. Jo, det gjør han. Ja. Og tror jeg kunne bruke disse kvinnerne her til at hjelpe til her, så løtene og gjøre. Ja, så er det være mennesker. Det er akkurat som en lønndømmer for meg, tror jeg at hos etter tid er omgatt, så han kanskje er, nei, jeg har alltid ikke hukket av slånen, bare loven jeg gjørst det. Og hun ligger så her, og jeg vet ikke mer om henne, enn bare det som hun hjelpte meg vi. Og jeg minnes det ikke helt grunnet sagt til det. Jeg falte bare, jeg dumpa,
Jeg kunne ikke føre til henne. Så jeg var ikke noe rundt etter begynnelsen i avmunnet tjeneste. Ja, jeg anker har nevnt det her, jeg vet ikke Tom som leier her til åkken og sitt kjørs, at vi må ikke lete okkara feiler og veikleikar, stekke okken ui, eller stekke herran ui, jeg slipper bruke okken av være sikning for andre. Og det her vi ofta stekke. Ja. Takk om vi takker nast for tøyen fra. Ja, quiz det. Jeg vet ikke hva det løyer nå. Tøyen om å være ferdig. Ja, nå er det ferdig. Men det gjør det. Skal du begynne på en sånn vi åker? Ja, takk for det. At vi kunne være her i det. Det alltid en så underfull kjensla. Det av fullkommen løyka og kjenne etter at du brukar akkurat av fullkommen løyka. Og i holdt noe. Han slipper ikke fram at rå i liv i akkurat. Det to som valgte, og så kunne vi ta det her, imiska avskående om hvordan vi det själva, så han ikke kjenner seg bedre enn han kjent av seg selv. Han ikke vet hva en menneske bor utan det her. Mennesker som vet det gjør. Så det er vel helt rangen hva det gode bor utan ante gods. Og her enda vi det skjermen som vi begynner av vid. Det er en hele ante som røyter alt det liv i okkara. Og som virkar i det her en underfotland hatt i kjørsten av mennesker. Og til firmer akkurat som vi skulle bare komme og søtja hvordan du virkar. Det er ikke noe annet enn til at du aktiverer dere til at åndras iver hvordan du arbeider ved mennesker. Og i tjøkken åkken til mennesker og fra tøymon atter til ånder herre, og ta prøyser vi der fire, og legger alltid til inn hånd og takka til her, i Jesu navn, ja. Amen. Ja. Så heseparsten av Gjerstamal kommet enda, og vi færre takka for jokken, og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som redigerer Ljøa, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesu. Pastor av Gjerstamal som har vært, der kan du finne av YouTube, om du leiter av Ektos Sjønvarsp. Og her som pastoren, han kommer eisne å være lagt her, og han kommer eisne å være sender av Tjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for Jesu.